What a beautiful day. For en nydelig dag. And it becomes more beautiful with your presence here. You make it more beautiful. Og den blir enda mer nydelig med ditt nærvær her. Dere gjør den enda mer nydelig. And your presence here fills me with joy and emotion because we are not taking our friends for granted. Og deres nærvær her, det fyller meg med glede og gode følelser, fordi vi tar ikke våre vennskap for gitt. So really it's a big emotion to see all of you, and I thank each and every one of you who came here today. Tusen takk. Så jeg opplever store følelser når jeg ser på alle dere som er her i dag. Tusen takk for at dere har kommet hit. In this beautiful spring, I would like to mention 3 days, 3 important dates. På denne her nydelige vårdagen så ønsker jeg å snakke om 3 viktige datoer. Some days ago, we have celebrated the Independence Day of Israel. Bare noen få dager siden har vi feiret Israels nasjonaldag. And by the way, by mentioning this, I find also necessary that in the celebrations that we made last Monday, we have also commemorated the memory of Sam Steinman. Og også når vi da feirer vår nasjonaldag forrige mandag, så minnes vi også da Samuel Steinman. The second date was celebrated yesterday, May 9th, and this was to commemorate 70 days of the victory over the Nazis. Og den andre feiringen vi har hatt nylig var i går, den 9. mai, der vi feiret seieren over nazistene. And Thank you. Tusen takk. And the third day, we will celebrate next week, next Sunday, which is the Constitution Day of Norway. Og den tredje datoen som skal feires neste uke, og det Norges nasjonaldag. And these 3 dates, in my view, have a very strong common denominator. Og disse 3 datoene har etter min mening en sterk fellesnevner. They are about common values. Det handler om felles verdier. They are about peace. Det handler om fred. Democracy. Demokrati. Pluralism. Og lojalitet. Open societies. Og et åpent samfunn. Solidarity. Solidaritet. Defending liberty. Og stå opp for frihet. All of these 3 dates, this is what they represent. Og alle disse datoene representerer på sin måte disse verdiene. 3 years ago, less than 3 years ago, back in 2012, For mindre enn 3 år siden, i 2012, in this beautiful building right behind us in the municipality of Oslo, i den vakre bygningen vi ser rett her borte, the Nobel Peace Prize was given to the European Union for, and I quote, for over 6 decades contributed to the advancement of peace and reconciliation, democracy and human rights in Europe. så ble Nobels fredspris gitt til EU for 60 års arbeid for fred, demokrati og menneskerettigheter i Europa. I would say that this was a very well-deserved prize, but Dette var en velfortjent pris, men let's be clear and honest. This came after 2 world wars in which Europe did not know to defend itself by itself against tyranny and needed rescue from the other side of the ocean. Men la oss allikevel være ærlige. Europa har det også vært 2 verdenskriger der man ikke har tatt et oppgjør med disse holdningene på sitt eget kontinent. I believe that people with historical perspective should be worried about this European inability to identify timely the emerging threats. Jeg tror mennesker som har et historisk perspektiv bør være klar over det som har skjedd. We should be worried about the inclination to indulge in complacency, illusions, wishful thinking, or to look for easy, false and simplistic solutions
or for scapegoats. Vi bør være bekymret for at vi veldig enkelt kan lene oss mot å leve i drømmer, og at vi ser etter skyldebukker og forenkle virkeligheten. For my people, the Jewish people, the Second World War meant the Holocaust. For mitt folk så betydde andre verdenskrig holocaust. 1/3 of my people was murdered, among whom also direct members of my family. 1/3 av det jødiske folket ble myrdet, og også medlemmer av min familie. Israel, born in 1948, is the homeland of and for the survivors. Israel, født i 1948, hjemlandet for de overlevende. It is the culmination of the right of the Jewish people for self-definition. Og det betyr også retten for det jødiske folk til å ha en egen identitet og definere seg selv. And the terrible experience of the Holocaust, the fact that we cannot see our existence for granted, is still very deep-rooted in our collective Israeli DNA. Og det faktum at det som skjedde i Holocaust gjør at vi kan ikke ta vår eksistens for gitt. Det fremdeles noe som har for dype røtter i vår sjel. This is what Zionism is about. Det dette her sionisme handler om. The right of the Jewish people to self-definition. Rettigheten for det jødiske folk til å definere seg selv. And the right of Israel to exist. Og retten til at Israel skal få eksistere. And let's call the bluff. Opposing this right is not anti-Israeli approach, is not anti-Zionism. It's the new and most recent mutation of anti-Semitism. Og la oss avsløre denne bløffen, at den nye og nyeste mutasjonen av antisemitisme. Today in Europe we have unfortunately the two versions. The old and classic anti-Semitism aimed directly against Jews, and the new one disguised into an anti-Israeli approach. Og la oss da innse at i Europa i dag har vi disse to versjonene. Den gamle holdningen mot jødene, også denne nye antisemittiske holdningene som innebærer at man anti-Israel, at man ikke støtter Israels stats eksistens. When today, 70 years after Second World War, people call to boycott the Jewish state Israel, they demonstrate loss of any moral compass, lack of any historical perspective, and extreme injustice and bias. Og la oss da også innse i dag at 70 år etter, mennesker som boykotter Israels eksistens, den jødiske stats eksistens, mangler et historisk kompass og mangel på historisk perspektiv og ekstrem urettferdighet, og mangler å se den ekstreme urettferdigheten som har skjedd. When in addition to call to boycott Israel, I tillegg til at man ønsker å boykotte Israel, they at the same time call to normalize relations with Iran. Så samtidig som normaliserer man relasjoner med Iran, They also show their appalling hypocrisy. Det viser da at man en hykler. Israel is continuing to struggle. Israel fortsetter å kjempe. It has problems, it has many achievements. Det har problemer, og det har mange oppnåelser også. It has achieved many things in its 67 years of independence. Israel har oppnådd mye I løpet av sine 60 års, at det har eksistert I 60 år. And with the help of you, good friends of Israel, here in Norway and worldwide, Og ved hjelp av dere, gode Israels venner her I Norge og også I hele verden, we are determined to defend ourselves and develop ourselves. så vi bestemt for å forsvare oss selv og også utvikle oss selv.
Thank you very much to all of you. I love you very much. Tusen takk til alle sammen. Jeg veldig glad I alle dere.